Nå står vi på Hafjell skistadion Mosetertoppen. Vi på litt over 800 meter over havet. Her det snøsikkert og utgangspunktet for Hafjell skimaraton. Så det viktig å varme opp. Det venter slags stigning nå i 4-5 kilometer. Så mens du tester feste på skiene eller glir på skøyteskiene, så legg inn gjerne et drag eller to, så du kjenner litt på åpningsfarten. Da har vi gått opp mot sjølia og står her på Rauetjern. De sprekeste går mye dobbelttak og pigging, mens vi vanlige folk, vi må nok gå en del diagonalgang opp hit. For de som kjemper om klasseseier eller totalseier, så er det også viktig å være offensiv i dette lette partiet. Da har vi gått halvannen kilometer mot bakke, og nå kommet til første drikkestasjon på 9 kilometer. Nå vi jo på Lien Café og har gått 9 kilometer og da cirka 3 mil på dem som skal gå hele maraton. Da vi på hit da. Nå det 4-5 kilometer fram til Pellestova, som neste drikkestasjon. Den store mengden går nok diagonal oppover her, så her gjelder det finne en god fart i starten, for det faktisk langt til toppen nå. Nå har vi kommet oss til utsikten, og det en drøy kilometer til vending, og en drøy kilometer til mål. Er det krefter nå, så det bare å spe på. Da kan se fram mot målseilet om en drøy kilometer. Nå det jo fortsatt god tid til Hafjell skimaraton, så og løypa ferdig preppa og vi ligger klar her nå daglig med skilting, og så det bare å komme og ta en gjennomgang eller gå deler av løypa. Jo bedre forberedt den jo artigere blir det jo på selve renndagen.